Hei. Så det er du som er Helene? Ja, og du er Martin, tvillingbroren til Kristoffer. Men fortell, hvem er du? Jeg er utdannet ved The Royal Academy of Dramatic Arts i London, og jeg er teaterskuespiller på The National, og spiller hovedroller i, ja, klassikere. Men du må forklare, fordi at du er skuespiller. Hvorfor spiller dere ikke bare sammen i The Twin? Altså, jeg kunne gjerne spilt sammen med Kristoffer. Men vi befinner oss kanskje på to litt forskjellige plan. Mens jeg spiller Hamlet på The National, så synes han det er mest gøy med sverd og vikingkostymer og sånne ting. Altså, det er faktisk ikke en viking-serie, Martin. Ja, men altså, ikke misforstå. Jeg synes du er fantastisk til å spille huleboer i den Game of Stones, eller hva den heter. Og jeg bare sier at jeg trenger kun ett ord, ja. For å skape stor kunst. Gi meg et ord. Mikrofon. Oh, microphone, thy secret listen. Why can't my fellow friends and foes listen like you do? Så, trenger ikke drager jeg, vet du. Altså, det er veldig mange som faktisk liker Game of Thrones, og jeg synes du gjorde en fantastisk Hamlet. Så jeg mener at vi kunne jobbet ganske bra sammen, faktisk. Altså, jo. Men jeg gjør ikke biroller, og i hvert fall ikke når det er med lillebroren min. Altså, jeg er bare 8 minutter yngre enn jeg, da. Altså, Judi Dench, Judy, som jeg kaller henne for jobbet sammen på The National, hun hadde kun 8 minutter screentime når hun gjorde Shakespeare in Love. Og for det så fikk hun en Oscar. Så ikke kom her og snakke om 8 minutter. De kan gjøre ganske stor forskjell, faktisk. Men dere er jo veldig flinke skuespillere, begge to, på hver deres måte. Har dere alltid visst at det var det dere ville bli? Ja, jeg visste det veldig tidlig, og det er derfor jeg begynte på barneteater. Og så diltet han etter og har forsøkt å kopiert meg siden, og det er bare søtt. Altså, jeg begynte på barneteatret en uke etterpå, for det var han da. Han har til og med likt skjegg som meg. Og da ikke kom da og skyld på den der vikingserien din. Det er ikke en vikingserie. Ok. Men hvis dere måtte velge, hvem av dere er den beste skuespilleren? Altså, det synes jeg du skal spørre broren vår om, Kenneth. Hvem av oss synes du er best? Hvem som er best? Jeg er best, ikke sant, Helene? Men da blir jeg ikke med. Ikke vær dust, da.